høyeste 100 meter fra Brame. Rivien Jenny Løben, Ingrid Sandkjær, Mette Mette Larsen, Monica Våge Hansen, Elin Haugland, Emilie Olsen Bakke, Inge Anne Setberg Skjøfteren, Andrea Hestdal. Første reserve, Rikken Arve Evensen, Nagelarken, Leven, takk. Og tredje Sperger. For herrer, Luna Borgen, Liksa Storkowski, Sindre Bu Jakobsson, Sande Sivertsen, Lavrand Soli, Sigurd Holter Bøhn, Jakob Bernstein, Lunde Liven, første stærre arkitekt Grete Løve, andre stærre Ole Mikael Løvstad. Åpning 53-90, Markus I. Håkin Karland, distansesvømmen Truls Lindell. Og det høyeste galt har kjørt også på 200 meter. Det er en meget stor avstand. Med til den øvre delen av 200 meter. Det er 52-17 for å gå til finalen i fjor. Det går lekende lett for litt kvalitet.